And two, three, yeah. Jeg takker gjerne for alle gjerne folk som får seg jobb i radio. Finner på et ord og snakker lenge om det. Det lille oss med mindre alvorlige ting på P4 en litt vel kald vintermorgen. Fordelen med radio, fordelen med musikk er at du kan lage dine egne bilder inn i ditt eget hode. Og det er et band som er veldig bra på det, etter min mening da bedre enn andre. Og de heter De Lillos, reiser fortsatt rundt og fyller konserthallene rundt omkring i landet. Det er dette her. Han elsker å spille, altså det et narspill uten at han spiller full konsert, liksom. Det er noe rart med nars. Han elsker å spille på folk. Han er 9 år yngre enn meg. Han sier jo selv i sangene sine, så det er ikke noe hemmelighet. Han kan jo være veldig sta. Finnes det en kvinne, en slik som jeg vil ha? Hun kan gjerne være... Jeg husker den første, veldig godt den første konserten med De Lillos. Det var i Oslo. Og jeg husker på en måte det å stå i kø på utsiden av Rockefeller og vente. Og det var kaldt, husker jeg. Og det var altså vinter. Å komme inn der, og altså, tingene med De Lillos er at altså, med tekstene med oss også, er jo at det er, alle kan jo tekstene, ikke sant? Så stemningen inne på Rockefeller var helt enorm, og gulvet sveia jo omtrent, og alle hoppa, alle var sånn togpoging, rett og slett, rundt på gulvet. Det var helt fabelaktig. Jeg gjorde det med vilje, men jeg kan ikke helt forstå det, at det virkelig er med skyld, at magen din er stor. Han har jo skrevet om det selv også, men han hørte Neil Young første gang. Det var jo After the Gold Rush. Han satt i baksetet på en 2CV sammen med meg og en av mine venner. Fra han var liten så satt han jo alltid inne på mitt rom da. Han bodde jo litt i Malmö og litt i Stavanger, men han fikk jo høre veldig mye musikk på mitt rom. Come all the way from far away just to hear this De Lillos, which is the best Norwegian band. Nei. Som jeg foreslo. Deilig, mye deilig farge. Fint estetisk. Det er mulig. Jeg var midt i en tekstmelding, ja. Så prøver jeg å se om jeg kommer videre. Ja, det gikk fint. Og gøy. Jeg samlet kasketalen min. Det gjør jeg. Det kommer jeg til å fortsette med å gjøre, tror jeg. Det er veldig sånn forskjell på hvordan du opplever det på scenen. Jeg er ikke sikkert det er så krise ut, men den var så god og var så lett å høre hva man spilte. Ja.
ikke alltid at sangene vi spiller som det viktigste, liksom. Det som bare få til greia vår, liksom. Det som det ikke så farlig, det fant jeg ut en gang, det ikke så farlig å spille sånn veldig sånn sært repertoire for at det de mest populære låtene og sånt. Mer å få til attityden og uttrykket som Delilos har, liksom. Altså det som veldig unikt med Delilos vel det at de har det som veldig mange store band har, at de en sjanger i seg selv, på en måte. At med sånn helt eget lite univers som de opererer i, som de har vært ganske trofaste mot, da. Det er viktig å filme, altså. Altså brunt yndlingsfargen min, så hvis... Jeg må ha på et brunt lag. Men den jo nesten lilla, ikke? Jeg tror den heter... Jeg kjøpte den som en pakistaner på Grønland for 30 kroner. Hva som pakistaner heter den? Sånn pakistaner... Aubergine heter den. Aubergine. Ja, det 30 kroner, jeg tror jeg vil kjøpe. Er det de tre? Lars han har liksom funnet ut av verden gjennom sine øyne. Det liksom ikke sånn, ikke man blir sint for dette her, men altså han ikke sånn, vi ikke si han sånn veldig sånn boklærd. Men alt det han har funnet ut om verden har liksom funnet ut selv. Og derfor han er så veldig inne, det derfor han kan skrive de tekstene han gjør også, for at han så totalt seg selv på en måte. Vi må ha en bil etterpå, du vet det. Vi orker ikke å stå her til fire. Nei, ikke fire i dag. Jeg vet ikke hvor jeg står, jeg. Nei, vi ses. Ja. Du kan gå litt rundt omkring. Ja, men jeg står jo gjerne litt på siden, du vet jo det. Ja. Gjør det. Ciao. Nei, jeg synes jeg også. Da må vi få med oss siste nå, der. Begge to igjen. Tur får du ta i siden. Høystein, nå skal jeg spille trommel. Hei, jeg heter Lars. Jeg spiller gitar og synger. Hei, jeg heter Lars, jeg skal spille gitar og synger. Jeg heter Lars Fredrik, og spiller bass. Og jeg heter Kyrre Fritzner, og spiller nesten alt. Det tok bare helt sinnssykt av. Så det... Nei, det var gøy.
så et fantastisk liveband, og det jeg tror det veldig mange som har fått seg litt sånn mildt sjokk når de har sett dem live, fordi de venter seg denne da, evinnelige Frogner-poppen, og så kommer de og ser dem live, og så de utrolig hardt slående live-orkester, som på helt på høyre med hva som helst. Og Tulsa, hang du, jeg elsker deg, din hjem. Du har så mye sensualitet. Snart skal du få deg inn på trynet. Stukke gutter det beste som jeg vet. Vi var jo vestkant-gutter, da. Ja. Det fikk vi jo høre, liksom. Og det visste vi jo for så vidt at vi var litt også, da. Ikke det at vi spilte på det, men vi var bare det, liksom. Så det var sikkert noen som lo litt av oss og syntes vi var litt glatte, kanskje. Litt sånn, da. Men vi fikk litt respekt også etter hvert merket der fra folk som egentlig tradisjonelt sett hørte på ganske heavy musikk, fordi vi var jo... Vi spilte jo ganske heavy vi også, liksom. Spilte et jævlig kult vers som han ikke hadde noe refreng på, så på sluttakkorden så spurte han hva ville du synge her nå? Og så sang jeg bare det jeg ville synge der. Vi sto i studio og trengte en sånn låt, akkurat en sånn låt vi jobbet med neste sommerplata. Og det var absolutt siste låten som ble med på plata. Vi var ferdig med alt. Det bare datt ut av at vi... Det har vært morsomt med en sånn... Eller plata trenger kanskje en låt som har... type... Just another manic Mondays... Det tempo. Det savner jeg. Så sier Lars, ja, den har jeg jo. Den har jeg jo skrevet. Og så begynte han på det verset som var helt... Jeg ble helt slått i bakken av det. Han hadde aldri klart å løse refrengbiten, tror jeg. Så det skjedde utrolig raskt. Det var 5 minutter, så hadde vi den låten. Vi hadde jo ikke aning om hva vi hadde... At vi hadde laget en så... En drage av en poplåt. Det ante vi ikke. Så har vi liksom, så har vi på en måte blitt så flinke, det så mye som går av seg selv, som tankeoverføringsgreier. Ja, det er bare sånn der, det er jo så gøy å leve en sånn ting. Ja. Det er liksom ikke bare å spille låtene sine og være kul, liksom. Det er noe med at det som skjer mellom oss, det blir bare sånn, jøss, det har aldri skjedd før.
så är liksom alla fyra eller nå fem all med I en sån team. Är det många som liker att gå på ski? Jösses nå. Det är ingen som har startat band på grund av att jag hört September Rain, men det är många som har startat band för de likte de Lillos. Okej. Okay. Då tar jag chansen på en ny sång. Torsdag. Så det dette, at de skildrer livet så godt. Dette med kjærlighet for eksempel. Helt genialt. Jeg tror det sjelden kanskje med unntak av enkelte YouTube-låter at noen klarer å beskrive kjærlighet forholdet til mellom mann og kvinne så godt som Lars Løs Stemmen og Lars Bekstrøm. Gleder meg til torsdag. Da skal vi Hva det beste med å stå på scenen? Det jo de der magiske øyeblikkene, synes jeg. Sånne musikalske øyeblikkene som sånn at man føler at man felles. Det fellesskapet, og plutselig så kjenner man at den, akkurat nå så skjedde det noe. Som helt, det fryser litt på ens egen rygg. Det ubetalelig, altså. Kan ikke du si at det alltid noen som leker Gud? Hilsen Lars Fredrik Bekstrøm. Vil du være så snill? Nei, foran. I livet stort og en elsket æret. Det fra konger og keisere, altså. Åh, så herlig. Ja, hilsen Lars Fredrik. Ja, det var kjempefint. Det meg, liksom. Han vil bli. Han vil være med. Det gjør ikke noe det, men...
Jeg vet ikke akkurat, nå, nå merker jeg at jeg litt sliten, så jeg... Ja, det rart. Ja, det var det jeg synes du sa, at du var veldig oppe etter konserten. Jo, men... Altså, stikkord nødvendig onde og sånn. Hva det viktigast for deg når du lager musikk? Det å treffe en... Det vel ingen sjanse i verden for at han noen gang vil bli oppfattet primært som en gitarrist, fordi i det norske folks bevissthet så han en låtskriver og en av de aller beste og mest unike vi har. Ja, så vi 40 år ikke gammel ikke ung mange gleder noen som skal gå tilbake til det målet ikke klok ikke løs. Nei, det veldig bra. Det veldig bra. Jeg synes det var bra å sette seg igjen. Ja, det klart. Takk for det. Jeg er selv også interessert i det, for jeg har en litt sånn... Av og til kan jeg bare sitte og si akkurat sånne ting som jeg vet har innhold og kompakt, samtidig som jeg har sagt mye. Jeg tror ingen bedre egnet enn Lars til å skrive om det å være en voksen mann i lille, trygge Norge. Du sier du vil legge deg. Det sent, du må tidlig. Og du vet du får lov meg. Vakre kvinner må huske å sove. Men jeg vil gjerne sitte her litt til, helt alene for meg selv. Jeg har en øl i kjøleskap, og det en deilig kveld. God natt, jeg skal legge meg snart. God natt, må ikke tro noe galt, for dette helt normalt. Sent. Gi meg følelsen av å ha kontroll. Men det jo ikke noe vondt ment. Har aldri gått og lagt meg før klokken tolv. Som i en film, der noe har gått galt.